Sikendo ramende yala asuntu. Pareato yaro kai isha sotoi salaranda rakai. Anguaro sotori isha patori aloro quera pitando isha tunoi. Alioro quato tote vario supendori aluco a tutti. Eri a sukud narena reiuta tai sikarando. Ari allura sacco a totori isha quando. A che ando tonni a quento di esso poeto curiaro, a lì ruscia sura l'ora che a tutt'ora sanare, a cun arasia, isci sura qua aliaro, e a liato oro chi a tutt'ori, a lia qua rossiato, antore andaglia pura santi, e che era assinto ramenti. Sariato, torosci che punto di andare in tutti gli ara lasci si di. A curiare a quattro adesso potri a lo quarantai. I scicchi quando tutti a rilio a rosso, loro qualche. Un contante a la maturi a sciocutori se cae. Alla quattro tori in sciapatori a la racconta la mantri a la rato. I caro sottoro scicchiendo le matro sondiaro. Alia rosso toi. Jeg er nok til deres behov, og jeg er nok til deres behov. Jeg er nok til hele denne verden. Det er gjort det nok. Dere er kongebarn. Dere har 800 farsyns. Og det er nok til hele verden. Så begynn å dele, og begynn å dele med meg. Det er nok. Så med dere, deres dem dere glad i, der dere ser behovet. Ta dem med dere i bønn for meg. Og ta meg med når dere møter dem. Så skal jeg gi alt som jeg har lovt i mitt ord. For jeg er den jeg sier at jeg er. Vi står med. Nå får vi noe lyd her. Hvor må det være? Alt for lenge har vi hatt plattformstyrte møter, hvor alt foregår fra plattforma, og vi er passive. Det er viktig at du deltar i bønn. Denne dagen her er spesielt. Denne dagen her har Jesus allerede besøkt mange. Jesus har en helt spesiell plan for hver eneste dag, for denne dagen her, så er nærværet så kraftig og så mektig at det er viktig at du kobler deg på, så vi skal be sammen. Du skal være med og be for at møtet skal gå sånn som Herren vil. For det kan komme profetier, og det kan komme ting og tang, men det er ikke noe automatikk i det, for vi må gripe det, vi må ta tak i det, og vi må leve det, og vi må gjøre det. Og vi må være aktive i vår tro, så nå ber jeg deg om å aktivisere din tro. Du trenger ikke å be høyt. Men vær med og be om at vi skal få lov til å oppleve at vi står under en åpen himmel. For vi er under en åpen himmel, men vi opplever det ikke sånn. Be om at Gud skal redde en vei i deg, sånn at det er en landingsplass for den hellige ånd nå i formiddag.
Så du kan be høyt eller lavt, du kan be samtidig, vi kan be, det er ikke noen regler her. Bare løft hjertet ditt innenfor Jesus. Herre, forsterk ditt nærvær. Herre, berør folk allerede nå, Herre. Som du vil. Ikke sånn som vi vil, men sånn som du vil. Vi bare inviterer deg inn her, Hellige Ånd, at du skal bare berøre hver enkelt far. Vi bare ber om legen om Herre. Vi ber om styrke og kraft, Herre. Vi ber med ditt blod av oss, Herre. Din allmektige beskyttende av oss, Herre. Vi priser deg, far, at du allerede har begynt å virke, Herre. Vi bare priser deg, himmelske far, at du bare åpner opp en ny vei for oss, Herre. Halleluja. Takk for at du, Herre, har bygd ditt verk i denne byen. Takk, Herre, at du skal fullføre det. Du skal gjøre det, Herre. Og vi skal være dine redskaper, Herre. Vi priser deg, Far, for det. At vi får lov å være med, Herre. Vi får lov å se hva du gjør, kongenes konge, Herrenes Herre, mektig majestet. Vi priser deg, Herre. Takk, Herre. At du bare taler til oss gjennom ord og lovsang, Herre. Du taler inn til våre hjerter, Far. Halleluja, vi priser deg, Far. Takk at du er mektig, majestet, Herre. Takk, det er deg vi, Herre, vil tjene. Det er deg vi vil opphøye, Far. Ikke oss selv, Herre, men deg, Far. Å, takk, Jesus. Å, takk, Herre. Å, hvordan vi bare møter alle behov i dag, Herre. Du ser at det er folk som trenger legedom, Herre. Indre styrke, Herre. Indre legedom, Herre. Vi priser deg, Herre Jesus Kristus. For at du skal berøre deg. Takk, Herre. Å, takk, Herre. At du er her for oss, Herre. Å, Herre. Du har sagt i ditt ord at jeg har grepet din hånd og har slett deg. Takk for at du har sagt det, Herre. Takk for din allmektige ord. Få lov å sette deg hvis du føler noe for det. Men fortsett å være bedende. Fordi jeg er ikke så veldig sånn åndelig kriger og sånn, men jeg kjenner at det er en kamp om Harstad. Det er en kamp om dette stedet. Det er en kamp om Guds folk. Og ja, Jesus har seiret. Men vi må innta. Vi må gå inn, vi må innta det landet, det løftes landet. Moses fikk i oppgave å føre folket ut av slaveriet. Men så måtte de gå inn i løftes landet og innta det. Og jeg tror vi står på terskelen til det på en helt spesiell måte nå. Ikke som
som en eller annen sånn flott profeti, men jeg tror faktisk Gud har ført oss helt opp på grensa. Helt inntil. Han har vist oss noen glimt gjennom sine speidere. Og noen sier at det er umulig, og noen sier jo, vi kan komme dit. Det er bra. Og forvirringen er stor, og noen sier ja, vi skal gå, og andre vil ikke gå. Noen tenker vi har det bra her hvor vi er. Det er litt tørt, men det gjør ingenting. Men jeg tror at han kaller oss til å gå over. Over Jordan. Og inn i Jeriko. Og inn i disse områdene, og inn i de områdene som Jesus allerede har gitt oss. Men vi må sette foten på det. Det er ikke noe automatikk. Det er vi må ta det. Vi må gripe det. Vi må gripe det med begge hendene og erklære det som vårt. I Jesu navn. For Jesus har kjøpt det til oss. Jesus har gitt det til oss. Han har betalt med sitt dyrebare blod. Han har kjøpt deg fri fra alt. Og sagt, kom. Kom. Kom inn i mitt rike. Kom inn i mitt liv. Kom inn i det jeg har gitt for deg. Det jeg har gjort ferdig. Men du må gå. Han kommer ikke til å dra deg etter håret. Han kommer ikke til å mase. Han kommer ikke med noen stor pekefinger eller fordømmelse. Men han sier, vær så snill, kom. Jeg har noe bedre for deg. Jeg har noe høyere for deg. Jeg har noe sterkere for deg. Jeg har det stedet der alt av mine løfter oppfylles. Jeg kjenner det så utrolig sterkt at det er en sånn kamp. Og jeg kjenner at man skryter at man har kamp, men det er ikke sånn jeg bare kjenner at det er. Vi står i nærheten av et form for gjennombrudd. Et gjennombrudd. Hvor det er kamp om deg. Det kjempes om deg. Om din vilje. Om din overgivelse. Om din hengivelse og din hele og fulle tilbedelse og din underordning til skriften og ikke dine omstendigheter. Kampen utkjempes. Og vi kjenner det på mange måter, både som sløvhet og som motløshet, tvil. Men du skal vite, seieren er allerede vunnet. Den er allerede vunnet. Og Jesus, han drar deg inn, han lokker deg med sin kjærlighet. Han sier, kom ut, kom ut, kom ut i dansen med de glade. Kom, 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 jeg vil at du skal ha alt det jeg har kjøpt til deg. På korset kjøpte han oss fri. Men vi må gripe det. Det er ikke noe skjebne tro vi holder på med. Det som skjer, det skjer. Vi som er en tro uten gjerninger, sier Jakob. Og så tror vi at det betyr at vi skal være flinke. Men det betyr at du må handle på det du tror på. Jeg ber om at denne kraften av motløshet skal knuses i Jesu navn. Jeg ber her om at søvnens ånd skal knuses og brytes i Jesu Kristi navn. Jeg ber her om at all fortvilelse, alle skuffelser, alt sammen skal bare kastes i glemselens hav. At vi skal glemme det som ligger bak og strekke oss ut etter det som ligger foran. Herre, hjelp oss å strekke oss. Og strekke oss, og strekke oss, og strekke oss. På en sånn måte at vi vil aldri mer bli den samme. Aldri mer vandre rundt i noe ørkenland. Aldri mer være slaver av en eller annen slavedriver som sier du skal ditt, og skal datt, og skal og må, alt mulig rart. Men takk, Herre, at du kom for å kjøpe oss fri ifra slavedriveren. Ifra trelldom. Takk, Jesus. Hjelp oss ikke være redde, men til å innta.
innta bit for bit for bit det du har gitt oss. Bit for bit. Takk, Jesus. Takk, Herre. Ja, du står og tenker, ja, det er ikke for meg, det er ikke jeg som jeg er. Du kan ikke be meg, Jesus, men jo da, du skjønner at det er deg han peker på. Hvis du kjenner det i hjertet ditt at, oi, nei, det er ikke meg, så husk at det er løgneren som visker deg i øret. Vi tror ikke på løgn, vi tror på sannheten som heter Jesus Kristus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Mitt. Når Solfrid nevnte på det at vi lever et sted der på en måte, ja, det er litt tørt, men det går bra. Så jeg på meg bildet med svigermor og insisterte på å spise brød som var fra i går eller dagen før. Det var sånn de gjorde det før i tiden. Men hvor mye bedre er det ikke å ta opp brød etter hvert? Bare lagt inn i mikroen og få det først. Man må ikke leve der det er tørt. Bare for man er sånn man er vant til. Ta inn ordet. Gjorde rett. Var i ydmyk holdning. Det er Guds ord. Bøy oss med Guds ord. Og det han sier i sitt ord at vi er. Ta imot deg. Og la ordet få bli behandling. Gå ut i våre føtter og bare gjør. Far, jeg ber om tilgivelse, far. Alle de gangene må bare lese ditt ord. For å lese ditt ord, om man har lest det, gang etter gang. Alle de gangene man ikke har stått på for ditt ord. Og spist på grunn av folk. Men gi oss ny nåde, Herre. Da må du bevise for ditt ord. Du ber, far, om det i Jesu navn. En ny respekt. En ny Guds frykt. En ny respekt for din autoritet og ditt. Du har høyt opp høyet ditt ord framfor alle ting, Herre. Jeg ber om en ny Guds frykt. En ny Guds frykt for deg og ditt ord, Herre. Og jeg priser deg, for du skal gi oss håp til å seire i hverdagen. Du skal gi oss det vi trenger til for å gjøre ditt gjennombrudd, Herre, i våre omstendigheter, i våre liv, Herre. For ditt rike skyld og til tide ære, for at du skal få gjøre det du ønsker å gjøre. For at du skal få lov til å vise din allmakt og din storhet midt iblant oss, Herre. Du skal stadfeste ditt ord. Ditt ord, ditt ord, med tegn, under og mirakler. Herre, la oss få nåde til å være. At det er ditt ord som kommer ut av vår munn. Herre, hev standard.
Hev din standard, far Gud, för ditt folk. Få ditt folk upp på ett högre standard, högre nivå, Herre. Och låt oss inte vara jämstridiga när vi motverk, Herre. Låt oss inte ha något. Så håll oss igen i forhold til deg. Ska det være gjenstridighet, så ska det være imot fjeden og ikke deg, far Gud. Og far, vil du på ny igjen fornye ditt folk? Vil du på ny igjen fornye ditt folk, fader? Og hva det når du sier at du har gitt oss barnekårets ånd i vårt indre, da vi roper pappa Gud. Så vis oss, fader oss, la det ikke være munnen lenger, fader. La alt det du sier i ditt ord ikke være munnen lenger, men være et liv. Vær et liv som våre leves, Fader, og våre fota skal bringe ditt evangelie ut. Våre fota skal bringe fred, fredens evangelie. Far, her har du dine barn, far. Her har du dine barn som er samlet på denne plassen. Du har mange barn, Fader, som er på forskjellige menigheter, forskjellige hjemmøter, som er forskjellige klasser i Norge. Men far, jeg bare ber for alle dine barn, at i bønnen vi ber, far Gud, fra nu av, Fader, skal gjelde dine barn, skal gjelde dine barn, for du skal røyse opp. Du skal røyse om Kristi kropp til å fungere, sånn som du har skapt Kristi kropp til å fungere. Og jeg takker deg, far, for du får det på plass når man står skulder til skulder, Fader. Og du bygger din menighet, Fader. Og jeg takker deg, Fader, for du bare bøyer våre hjerter inn til din vilje, inn til dine forhold. Så skal vi fryde oss over å være dine barn. Fryde oss og glede oss over deg. For du har kontroll. Du har kontroll. Takk, far. Rett og slett. Jeg opplever at Gud sier at jeg ga dere et nytt bud. At dere skal elske hverandre. Som jeg har elsket dere, så dere elsker hverandre. For sånn skal folket se at dere er mine disipler. Om dere har kjærlighet til hverandre. Nå skal de se. De skal merke min kjærlighet. På en sånn måte som de ikke har sett den før. For de lengter etter noe mer. Noe som ikke de klarer å sette ord på. Og dere skal være den kjærligheten. Hvor skal være min forlengelse, for jeg er kjærlighet, sier Gud. Å være min forlengelse og min kjærlighet til en verden min nød. Men dere skal elske hverandre, begynne å elske hverandre mer. Som her elsker dere. Og være en røys med hverandre. Være overbærende. For det er en av mine frukter, være overbærende. For jeg er kjærlighet. Og der er en verden i nød som roper etter noe mer, etter noe mer. Og min medlem på min barmhjertighet sier, jeg elsker verden så høyt at jeg ga min sønn for å gi evig liv. Den som ønsker å komme til meg, så vær vi forlengende arm. Men elsk hverandre. Snakke vel om hverandre. Være raus med hverandre, og velsign, velsign, velsign.
Som jeg sa i begynnelsen, så vi ønsker ikke å ha en plattformstyrt måte å være sammen med Gud på. Det er ikke sånn at alle skal bare slippe til og bare herje vilt og sånt. Det er klart at Gud har utvalgt sine til å stå og tale og til å stå og lovsynge og lede an. Men det her med at alle deltar, da blir det legeme som forkynner. Da blir det legeme som bidrar. Alt for lenge har vi sittet apatisk og sagt mat meg, mat meg, mat meg. Jeg liker ikke den musikken, jeg liker ikke den talen, mat meg, mat meg, mat meg. Og så har vi vært sure og misfornøyde. Jeg har vært der selv, så jeg prater her. Det er ikke noe sånn at jeg peker noen finger på dere. Peker man en finger, så peker man minst to eller tre på seg selv. Reis deg, Guds menighet. Jeg skal ikke tale så lenge, fordi du har allerede fått så utrolig mye. Og det ble ikke sånn som jeg hadde tenkt, og det blir det aldri. Jeg elsker det når Jesus bare overtar møtet og gjør sånn som han vil. Det er ikke noe annet. Jeg orker ikke å holde fast på prosedyret. Jeg orker ikke det. Jeg har gjort det for lenge. Jeg har lagt meg innunder systemer. Jeg husker hva et sted jeg var, så var det så sterkt, for Jesus var så mektig til stede. Men så var det vedkommende som ledet av møtet, var så opptatt at han skulle holde sine minutter og sin agenda. Og det hele var så kraftig, og var så... Og folk satt nesten på kanten av stolen og nesten ville løpe fram for å komme innenfor det som Jesus hadde. For det var en helt spesiell salvelse i forhold til det der med at de, ikke det at de kom fram til predikanten, men det at de tok et skritt. Og kunne kjenne det så utrolig sterkt. Og så sier bare møteleder, ja, nå kan dere alle gå hjem og tenke over saken. Og det var vondt. Det var vondt for de som satt der. Og så turte de ikke å gå fram. Men det var ei som trørte. Og hun fant en stol, og hun satt der. Og hun sa, jeg må bare ha forbønn. Selv om møteleder sa nei. Og hun fikk lov å oppleve Gud. Hun trosset systemet, men hun fikk lov å oppleve Gud. Jesus gjør alt på sin måte. Jeg vet ikke hva, heldigvis skal jeg preke i kveld, og kanskje jeg får ut noe fornuftig da. Det er på Sion i kveld. Da flytter vi oss jo herfra, men Jesus han er overalt, så han er veldig kraftig når han er der. Jeg har vært der flere ganger, og det er en velsignet plass som er vært på bønner, så som det er jeg her. Vi står jo bare på bønner til de som har gått foran. Moses var en mann som var overgitt til Gud. Moses, han fikk se Gud ansikt til ansikt. Han talte med Gud. Moses fikk lov å være Moses, på godt og vondt. Moses lærte seg at det gikk an å gjøre feil. Moses han var oppe i Guds herlighet og fikk steintavlene. Gud hadde skrivet på steintavlene. Gud hadde skapt noe. Han hadde lagt noe. Det var ikke menneskeskapt. Det var jo bare Guds finger som hadde skrivet. Og når han kom ned fra fjellet, så var han så lykkelig, for endelig hadde han noe å gi til folket. Endelig hadde han noe direkte fra himmelen som kunne være en rettledning. Og han kom ned med disse tavlene med de såkalte ti bud på. Han var så lykkelig for han hadde vært innenfor Guds åsyn. Han kom til folket. Og enda mens han var langt unna, så hørte han jubel og sang og rop. Men det var noe som ikke stemte. Det var feil lyd. Det var et folk som var glade og lykkelige og danset. Men allikevel så hadde det feil klang. Og han skjønte det langt bortifra. At her er det noe som ikke stemmer.
De feirer. Og de har det godt, som om de har funnet livet og løsningen. Og jeg hører jo at de er lykkelige. Jeg hører latter. Jeg hører musikk. Jeg hører at de danser. Jeg hører at de er i lovprisning. Og når han nærmer seg, så ser han at de har vendt seg egentlig bort ifra Gud og tilber sine egne henders verk. De hadde skapt seg noe av det gullet og det sølvet og alt de hadde vunnet på reisa. Så hadde de skapt seg noe eget å tilbe. Den her berømte gullkalven, da. Men de hadde tatt sine egne ting, det her som de hadde vunnet gjennom at Gud hadde ført dem ut, alle disse skattene, hadde de tatt og laget en erstatning. Fordi de syntes det tok for lang tid, ventetida. Og så tenkte de, nå har vi funnet herligheten. Nå har vi funnet det glade. Og Moses, han hadde jo vært inne hos Gud, han hadde vært ansikt til ansikt med Herren. Og i sin fortvilelse, så tar han steintavlene, og så knuser han dem. Det blir til småbiter i sitt raseri, i sitt temperament. Det raseriet som en gang førte han ut i ørkenen, fordi han tok liv av en mann. Det samme temperamentet, etter å ha gått så lenge med Gud. Så plutselig så gikk han rett i kjøttet. En gudsmann som gikk rett i kjøttet. Så knuste han steintavlene i fullt raseri. Han reiv klærne sine i sorg og i smerte over at Guds folk hadde gått seg bort. Guds folk hadde rota det til. De tilba sine henders verk. De tilba det som de en gang hadde fått av Gud. Det var plutselig det ble brukt til noe som ikke var hellig. Men det som var så fantastisk, det var det at når de omvendte seg, og når de forstod hva som hadde skjedd, for de var jo bare, de hadde det jo bare flott. De hadde jo bare ventet litt for lenge. Og de trodde de hadde funnet løsningen. Men når de forstod, og de omvendte seg, med et rent hjerte, et hellig hjerte innenfor Gud, så sier Gud til Moses, kom opp og fjell igjen. Og så får Moses lov å gå på vegne av folket. Og mens folket sørger av omvendelse, så tar Gud sin finger, så skriver han på nytt på tavlene. Han har ikke gitt oss opp. Selv Moses, som rotet det til, fikk æren av å komme på nytt til folket med skriften, skrevet av Guds egen finger. Vi har Guds ord, som er skrevet av Guds egen finger, innblåst av den hellige ånd. Og om vi har glemt å sette det så høyt som det skal være, så får vi alltid lov å komme løpende tilbake og si, tilgi meg at jeg ikke har holdt det sånn som jeg bør. Men Herre, nå ønsker jeg å se hva du har. Jeg ønsker å ære deg. Ordet som kom ned. Ordet som kom og tok bolig iblant oss. Ordet som kom ned med Moses til folket. Ordet som kom ned da Jesus kom, han som er ordet, og ble kjød og tok bolig blant oss. Ordet på to bein som gikk ut og gjorde det ordet sa. Ikke bare ord, men handling. Ikke bare ord, men ren flytende kjærlighet som satte mennesker i frihet. Han kom til en døende verden. Han kom ikke til det fine presteskapet, til det flotte tempelet. Han var ikke engang en tur oppe på tempelhøyden i Jerusalem. Han var bare på utsida. Han gikk ikke inn i det aller helligste engang, for han visste at det var tomt, for paktkista var borte for lang tid tilbake. Men han gikk og vendte folket, og så på dem ansikt til ansikt, og løftet opp det søndagskrysset. Han ga alle en sjanse.
Det står et sted at det var han bare talte, og da satt fariseerne og de skriftlærde og presteskapet, de satt der. Og de hørte ham tale. Og så står det, og Guds kraft var til stede for å helbrede dem. Dem, de skriftlærde, de som var der. Men de tok ikke imot det. De forkasta det. Særlig så fikk de ikke del i det, men det var for alle. Jesus er for alle. Og det er som mange sier, for eksempel, at jeg har ikke noe sterkt vitnesbyrd. Jeg har ikke vært rusmisbruker, jeg har ikke vært syk, jeg har bare vokst opp med Jesus. Jeg har liksom ikke gjort noe gærent. Jeg har bare levd livet mitt så godt som mulig. Så jeg har liksom ikke noe sånn. Så jeg trenger vel ikke dette, jeg, på den måten som dere. Jeg husker da jeg ble frelst, så sa de at det var bra for deg, det som fred. Det var godt for deg, det som fred. Det var veldig bra. Jeg forteller vitnesbyrdet mitt, så er det sånn, ja, og det var godt for deg, det. Ja, det var det. For jeg tror ikke jeg hadde vært i live. I det hele tatt. Hvis ikke Jesus fikk tak i meg. Eller jeg fikk tak i han, eller alt etter som du ser det. Men Moses fikk lov å prøve og feile. Han fikk lov til å gå og lære og vandre. Men etter den lange vandringen så fikk han ikke komme inn i løftets land. Og jeg tenker det, vi kan vandre så lenge med Gud. Vi kan gjøre alt så riktig. Vi kan gjøre alle de tingene vi vet hvordan vi skal gjøre. Og vi kan snuble, og vi kan reise oss. Og vi kan være oppe på høyden, og vi kan være nede i dalen. Og vi kan være uvenner med mennesker, og vi kan være venner med mennesker. Og vi kan holde på, men det er noe med det. På et eller annet tidspunkt, så må vi vokte oss. Sånn at vi ikke trår feil, så vi ikke får komme inn i løftene. Det er jo der vi vil være. Alle Guds løfter i ham, i Jesus, har de sitt ja og sitt amen. Og det er et alvorsbudskap. Jeg er ikke en sånn predikant som bare sier det der, å, nytt, Jesus elsker deg. Nåde opptukter oss. Oppdrar oss. Den er kraftig nok til å holde oss oppe. Og hver gang vi faller, så er det så mye kraft at du kan reise deg i oppstandelseskraften. Men vi er kalt. Vi er utvalgt. Vi er helliget Herren. Vi er et hellig folk. Vi skal gå hans veier, ikke våre veier. Og mange ganger så kan vi rett og slett gå glipp av muligheten. Og i dag så kjenner jeg på det her at Jesus, la meg ikke gå glipp av det. La meg ikke tenke at jeg skal komme på neste møte, neste anledning. Da, det passer ikke nå, Jesus. Det passer ikke akkurat nå, for akkurat nå står jeg midt oppi noen greier. Så akkurat nå passer det ikke, Jesus. Før jeg dro oppover, så var jeg syk. Du skjønner fortsatt at jeg har litt igjen. Jeg var syk, og jeg kunne si at, men nei, vet du hva, at vi avlyser. Vi avlyser hele konferansen, vi avlyser alt. Jeg var kjempedårlig, jeg var bare skremt selv. Vanligvis så la ikke jeg meg skremme om det, men jeg var ordentlig dårlig. Og jeg var ikke bare sånn forstående, men jeg var dårlig, jeg var ordentlig. Jeg tenkte, kjære Gud, hva skjer? Tør jeg å reise? Så tenkte jeg, ja, de har sykehus i Harstad, tenkte jeg. Jeg får bare dra. Jeg kommer på onsdag. Og på onsdag kveld så sviktet stemmen. Og på torsdag hadde jeg nesten ingenting. Og fredag på dagen så visste jeg hvordan jeg hadde vært i stand. Men jeg likevel sier jeg til Jesus. Du får ikke hjelpe. Du får ikke. Om jeg så må viske. Om jeg så må viske. Ikke fordi jeg er viktig, men det er fordi jeg har sagt ja. Jeg har sagt ja til Jesus. Jeg har sagt at uansett så står jeg. Uansett så står jeg. Og det er ikke fordi jeg er så utrolig heldig, eller noe, men kanskje fordi jeg er litt sta.
Jeg har sagt mitt ja, og jeg vil ikke gå glipp av det. Tenk om, og du har jo hørt om de møtene, du har jo hørt om de, der predikanten har vært syk, og så har det kommet en annen, og så har det kommet vekkelse. Nei, jeg skal ikke gå glipp av noen vekkelse. Jeg skal ikke gå glipp av noen ting. Om jeg hadde vært her, jeg tenkte med meg selv, men jeg tenkte, ok, hvis jeg ikke kan snakke, så kanskje en eller annen er her. Men jeg skal bare, om jeg så skal ligge på gulvet, mens noen andre snakker, så skal jeg ha det med meg. Jeg skal ikke gå glipp av, hvis du har tenkt å slå ned hele gjengen, og din herlighet skal forplante seg. Ja vel, om jeg ikke får sagt et pitt, jeg skal ha det med meg. For jeg sta. Jeg blir veldig dårlig når jeg hører at det skjer ting alle andre ser, og tenker, åh, jeg må ha det med meg, jeg skal, åh, jeg vil ha med alt. Kjære, jeg sier jeg ikke skal preke så mye og prate, jo. Men jeg skal bare ha med den her, for jeg har fått lov å fortelle det. Og jeg skal gjøre det. Jeg talte på et møte. Og møtet var sterkt. Det pleier å være det når Jesus er på møte. Det er ikke fordi at jeg preker, men det er fordi folk er så sultne. Folk vil ha Gud. Men i hvert fall så kommer dette møtet også. Og i ettermøtet så er Guds kraft så mektig til stede. Og så står det her nede i salen, en ung jente. Jeg sier det på den måten så du ikke skal kunne vite hvem det er. Ikke prøve å gjette. Noen av dere vet hvem det er, men det gjør ingenting. Men og hun kjenner hjertet banke. Hun kjenner det dunke. Hun kjenner at budskapet det har slått rot. Ja. Hun kjenner at, Gud, jeg kjenner at du rører med meg. Jeg kjenner. Men jeg tør ikke å gå fram. Jeg tør ikke. Jeg vet ikke hvordan jeg skal klare. Og hun stod der og kjente det banka, og det banka, og det banka, og det banka. Og jo mer hun holdt igjen, jo mer hun opplevde at det slutta å banke. Hun begynte å merke at det begynte å avta. Og i sin fortvilelse så ropte hun inn i hjertet sitt, Gud, ikke gå! Vær så snill, ikke gå! Jeg tør ikke å gå fram, men du må ikke gå. Ikke gå ifra meg. Hun ropte så sterkt inni hjertet sitt. Hun sa at om ikke jeg tør å gå, så send noen. Send noen til å legge hendene på, send noen til å be for meg. Så jeg vet at du ser meg. Så jeg vet at du hører meg. Jeg hadde ikke mer enn sagt ferdig setningen. Så er det et menneske som er lydig, som kjenner i sin ånd at kanskje jeg skal gå bort til det mennesket og bare legge handa på. Og den gleden ved at det var noen som var lydige, og der igjen ikke plattformstyrt, men Guds menighet i bevegelse. Og vi fikk et møte med Jesus. Og vi fikk en ny nådegave. Vi fikk muligheten til å lære seg å se videre. Vi ble berørt av Jesus. Men det er nesten sånn som man på en måte tenker sånn som David sier, Gud, ta ikke din hellige ånd bort fra meg. Gå ikke forbi meg. Ikke glem meg. Jeg må ha deg. Ikke slipp. Vær så snill. Jeg klarer ikke enda en gang å gå skuffa ut av et møte. Gud, jeg må ha det. Jeg må inn. Jeg må se det. Jeg må gripe det. Jeg må. Jeg håper at han har rørt ved deg nå. Dette er ikke noe sånn fin preken. Jeg bare taler ut det jeg kjenner i min ånd. Jeg taler ut utifra erfaring at vi har stått alt for lenge på grensa og vet ikke hvordan vi skal komme inn. Men rop i hjertet ditt hvis du vil at løftene skal oppfylles i livet ditt. Rop ifra ditt innerste vesen. Om det er noe som du trenger å gjøre opp med, så gjør opp der. Om du ikke har fått gjort opp med det, så gi Gud et løfte her og nå, at om jeg går ut herifra, så skal jeg gjøre opp. Men gjør opp med Gud.
det er den hellige ånd som overbeviser. Det er den hellige ånd som skal vise deg det. Og hvis han ikke viser deg noen ting, så er det ikke noe. Men la rope her inne. Gud, jeg må ha det. Jeg må se det. Jeg må leve det. Jeg må inn der hvor det flyter av melk og honning. Ikke bare dråper, ikke bare litt, ikke bare noe ditt her og der. Ikke noe som bare noen mennesker har finnet opp av noen flotte gullkalver og noen flotte danser og noen flotte greier. Jeg må se det. Jeg må ha det. Jeg vil inn. Jeg vil inn i det du har gitt meg. Det du har gitt meg. Og det er gratis. Jeg må ha det. Og jeg bare... Jeg skulle ønske... at jeg kunne hjelpe deg inn, men du må gå selv. Det er som den sangen til Bjørn Eidsvåg, som flere av dere sikkert har hørt mange ganger, som heter «Jeg ser». Jeg kan ikke gråte alle tårene for deg. Det er på mitt mål, da. Men jeg gråter med deg. Jeg kan ikke gå skrittet for deg. Det er du som må gå dem. Men jeg vil gå med deg. Og du må faktisk dø fra deg selv. Og du skal ikke frykte, for han er med deg. Han reiser deg opp i sitt liv og i sin kraft. For han sier i den teksten, for på jeg ser, så ser det som på slutten, så sier han, noe veldig spesielt når han synger den, så sier han, «Eg, jeg er død til liv for deg.» «Jeg gjør død til liv for deg.» Hvis du er villig til å dø bort ifra deg selv, så gjør han det til liv for deg. Og liv i overflod. Vi står på terskelen. De har vært ute, speiderne, de åndelige speiderne har vært ute. Du har kanskje vært deg selv i bønn. Du har kanskje hørt profetiene. Og det skal komme vekkelse, og det skal komme, man skal begynne i nord, jeg vet ikke, det skal begynne i øst og vest og nord og sør. Hvis de sier så mye fantastisk om alt som skal skje, han skal komme en ild. Og jeg ser ild, jeg ser ildfakler, jeg ser varder, jeg ser... Altså, det er alt mulig forskjellige ting å ta. Det er ikke noe automatikk i det. Gud vil det her. Vil vi. Men han sier, ja, Herre, kom. Kom. Kom med ild. Kom med ånd. Kom med liv. Kom som du vil. Ikke mer prosedyrer. Ikke mer sånn som jeg vant til. Ikke mer tørre brødskiver. Ikke mer noe sånn gamle greier. Ja, det er herlig med det gamle. Men Herre, jeg vil ha ny vin. Ny vin. Ny vin. Jeg orker ikke mer av det gamle. Jeg vil ha ny. Jeg vil ha den du gir, Jesus. Jeg orker ikke mer av det jeg klarer å produsere selv av mine fine oppdikta bønner og alt som er så herlig og hellige. Jeg kan dem alle sammen, men Herre, jeg vil ha dem som du gir. Så Jesus selv bare har deg. Det er ikke annet. Det er ingenting annet som kan mette din sjel enn Jesus. Og når du kjenner ham, så får du lyst til å gjøre ham kjent. Hvis du kjenner en streng Gud, så har du lyst til å fortelle ham. Hvis du kjenner en Gud som dømmer, og er hard, så har du ikke lyst til å fortelle naboen om ham. Men hvis du kjenner den herlige, rettferdige, rene, verdige, kongenes konge, Herrenes Herre, han som har beseiret døden, han som har beseiret sykdom og synd og skam og alt sammen, hvis du kjenner han som er befrieren, han som er sannheten, han som er lyset, han som er livet, han som er gleden, han som er freden, så ønsker du å fortelle, for du har gode nyheter. Evangeliet er gode nyheter. Kan vi ikke bare hjelpe hverandre til å komme inn til hans åsyn og si jeg vil inn i det du har lovet meg.
Jeg vil ha det du har lovet meg. Og jeg er ferdig med det jeg har stått i. Takk for det som har vært. Takk for alle de årene og alt du har lært meg. Alt jeg har sett og når jeg snublet, at du reiste meg opp. Takk skal du ha. Jeg kaster ikke vrak på det. Men Herre, jeg vil inn i det lovede landet. Jeg vil inn der du flyter og flyter av Guds liv og liv i overflod. Kjære Jesus. Da Jesus skulle, han hadde masse folk rundt seg, og så begynte de å bli sultne. De var så sultne at disiplene begynte å bli bekymret, for det var jo ikke mat nok. Så sier Jesus noe veldig spesielt. Han sier, dere skal gi dem mat. Og for en stund siden så følte jeg akkurat som han sa til meg, Solfrid, du skal gi dem mat. Og i dag har jeg gitt deg den maten jeg har fått. Så er det opp til deg å spise. Og når du spiser det han gir, så blir det nok, og det blir til overs. I massevis taler rundt deg. Jeg har gitt deg det som han har gitt meg. Så får du ta det. Jeg tror ikke det at jeg kan godt be for deg, og vi kan godt be for og med hverandre, men jeg for min del, jeg kjenner på det at jeg selv ønsker å knele inn for Jesus i dag. Jeg vil opp til et nytt nivå. Jeg vil videre. Jeg vil inn. Jeg har fått sett så mye, men det er så mye mer. Jeg er ikke tilfreds med å vasse bare til anklene. Jeg er ikke tilfreds med å vasse til knærne. Jeg er ikke tilfreds med å vasse til hoftene. Jeg er ikke tilfreds med heller å flyte med bare på vannflata, på overflata. Jeg vil drukne i Gud. Jeg vil drukne i Gud og dø ifra mitt eget. Og være totalt omsluttet av ham. For det er bare han det handler om. Så jeg skal så gjerne be for deg, det er ikke det. Men jeg ønsker selv også å innby meg. Jeg står ikke og peker noen finger på deg. Jeg sier vi må gå. Vi må innta. Sammen skal vi innta det han har gitt oss.